når du er der borte. Oh, bitch! Oh, Gud. Matteo? Oh. Har du sett reklamer, Ark? Matteo, hva? Hva? Du, Matteo, hvorfor er vi i sumpen? What the fuck? Hey. Det er det styggeste jeg har sett i mitt liv. Hva gjør du? Jan-Inge, why? No, I don't wanna fuck you anymore. Come back to your wife. No, det er sikkert ditt kort, ja. Du, se på nå. Jeg har ikke peil hvor det er, for det står ikke sånn pil på meg. Opps, du glemte å skru på pil, ja, ja. Hæ, hvordan gjør man det? Au, no. Da vet du gå ut av serveren. Ok, da prøver jeg det da. Ok. For mine favoritter er... Freddy Krueger. Jason. Hvor er det ikke? Jeg bare spawner. Jeg bare spawner. Jeg ser en feit... Jeg ser en feit kvinne på bakken. Mobbler? Har du ikke lært at mobbing ikke er bra? Fy faen, det var best å sette mitt liv. Du, bare se på meg. Jeg ser på, jeg er så jævla feit kvinne. Hva? Bare fortsett å se på meg, så kommer det snart opp. Wait for it. Fy faen, du lever. Du ser så jævla en... Wait for it. Du, jeg ser, du står. Hei. Du er inne i bakken. Jeg levela opp med en sekundent. Jeg levela opp av spawnet. Ok. Her er noe skulder opp her. Ok. Tasha det? Nei, ok. Sånn. Join meg. Jeg glemte å lage ut. Join meg! Ja, vi er det automatisk, men ok. Accept. Easy to south north. Drep meg! Kill me! Vi er jo ikke på south north, vi er oppe i øst. Drep meg! Kill me! Thank you. Kill me, I dare you. Sånn at jeg blir teleportert bort da, sånn. Ok, south... Zone 2 da, er det ikke det da? Ja, nå spawner de i øst også. Ja, men det er jo easy da. Ja, men her er det sump. Ok. Så sumpen er ekstra farlig. Ok, hva skal jeg ta? Skal jeg ta west da? West eller south. Det er litt for gøyest, synes jeg. Ok, la oss se på nummer south 2 i... Men jeg er alltid south da. Jeg kan veldig lite om west. Så vi skal ut... Men det er lettere å bygge på. Nei, vi får se. Bare velg. Do what your heart desires. Hva faen er det nå? Er vi sumpen? Fuck! Jeg skal ta en dør i også. Home, bitch! Kill me, faggot. Aww, bitch. Don't touch supergood. Ok, det var West Zone 3, medium. Ok, da så. Ok, jeg er dum, altså. Nå var vi jo langt oppi hittestighty. Faen! Jeg er homo! Ah! Det er slange! Hæ? Hvor spawner du? Vest! Du kan løpe fort i den slangen, bare støtte. Ok, nå spawner du. Ok. Ja! Ja! Ok, det er veldig... Det er hvit. Glemme hjemmet vårt. Tror jeg. Og jeg bare... Jeg spawner, og jeg... Ok. Går det bra? Hva faen? Hvor spawner du? Kan du ikke bare spawne south-zone-plass?
Så hva southwest mener du? South zone 1, 2 eller 3, de tre øverste. Ok, 2 da. Sånn. Jeg er skvatt. Hvorfor er jeg ser ut som en neger? Eller nibba, eller nibba. Å gud, jeg lagger veldig. Jeg døde for å spåne igjen. Kan jeg få lov til å spåne? Om det er faen meg slange. Jeg ser deg, hva får jeg bare... bitch. Kan jeg få lov til å spåne her også? Sånn ja, hei. Jeg hører noe skummelt. Om den slangen her, nei. Ja, slangen var jo, slangen bak deg. Langt der borte. Så, fuck du, det. Du, help, help, help. Hva? Help, help, help. Løp da. Help, help. Løp! I vannet! Men de dreper ikke. Se her. De dreper, ok. Jo, men det er til vårt hjem. Det gamle hjemmet vårt. Au, au. Det er slange, ok. Æh! Kan du slutte å ha det mot meg? Gå vekk, jeg liker deg ikke. Jeg liker deg ikke, jeg liker deg ikke, ok? Bare gå og dø. Don't touch me, nigga. Nei, jeg mener, gå og dø. Jeg lover deg, gå og dø. Jeg har lyst. But mom, I don't want to. You have to, you bitch. Åh. Everybody dies, ok. Det er ikke her, det var... Her er andre siden. Nei, vi må gå baby. Det er langt... Faen, jeg dø! Du, Matteo, se på kartet. Hva er det? Se hvor langt vekk vi er fra der vi var førre gang. Vi er nesten på andre siden av kartet. Kom og se. Jeg ser ingenting der, ja, det er lyst. Åh, ok. Ok. Ja vel, Vi pleier å være helt i sør, når vi er langt på øst. Ja, vi pleier å være på den der, jeg vet ikke hva jeg skal si, men ja, der stikker utenpå til litt nede selv. Ok, la oss lage en jævla... Åh... We now have weapon. Vent da, vi bare venter til alt den er ferdig. Au! Hevn at du slo meg i besvimings da. Faen, jeg håper ikke du teabanger meg, altså. Selvfølgelig ikke. Jeg skal samle steiner til å besvime deg flere ganger. Nei! Fuck off! Skal holde deg i sovende... Da er du teamet! Jeg skal ikke knulle deg. Du er så jævla feit. Jeg bruker ikke knulle feit jente enn denne. Tuller. Oi. Nei. Jeg mener, Jan Inge. Slutt. Oi, Rick. You can run, but you can't hide, bitch! Buckle up, bitch. Aww, bitch. Aww. Aww, bitch. Jeg er så tung, jeg er ikke så feit da. Du er det. Hva med deg da, noen jenter som gjør feit i jævlig feit? Mett opp. Jeg har plass til meg å vinne feit. Du spiller din selke, ja. Overwatch, ja. Hey! Nice! You can be, she can be mercy me now. Veldig, veldig glad. Håper jeg på deg kort. Åh, bitch! Du har ikke hørt om det. Du spilte kamp. Åh, ja, ok. Sanne, vil at Overwatch skal bli ferdig fort. Gå på hvilemodus og kom tilbake om en halvtime. Mathieu, jeg snakker hjemme. Nei, gud, ikke. Men herregud, du orker ingenting på, jeg gjør det, så får du spilt med oss, han. Faktisk. Herregud! Gå og fingre deg selv imens! Å faen. Og så bilder. Hva er æsj? Hva er æsj med det? Det er ikke så farlig, det. Jeg skal få meg ikke se noen bilder av deg i fingret, noen av dere. Jeg likte forrige gang jeg fortalte sånn, men hun visste ikke hva det var. Åh, faen! Åh, men hva kalles det? Nei, hva heter spillet? Shadow of the... Shadow of War? Shadow of War, yes. Åh, det gleder jeg meg til. Åh, ja. Skal du kjøpe det igjen? Ja, ja.
ærlig, den dyreste addiction, hm? Nei, ikke du gal? Jeg skal si gameshare, eller? Nei. Nei. Ikke gjør det. Hvorfor? Altså, jeg har 102 spill, hvorfor vil du få meg i dag? For du kom til å si, ja, ok, 15 kroner. Nei, det er gratis. Mamma, jeg spurte deg, du bare, nei. Skal du kjøpe Shadow of War? Hæ? Ja, du burde kjøpe det, Mathien. Ja, det kommer jeg til. Har du sett det, Matt? Ja, jeg har sett på det, ja. Det ser heftig bra ut. Ja, enorm, man. Men... Mindkamp. Å, fy faen, var det Shadow, jo. Oh, yeah. Oh, faen, jævlig nice. Åh, look at that big titties da. Protect. Protect. Let me smash, Becky.